Gjennomsnittstemperaturen på jorden nærmer seg en økning på 2 grader. Hvis vi fortsetter slik vi gjør nå, er vi på randen av den neste store utrydningen av arter på jorden som vi ikke har sett siden dinosaurene forsvant. Hele land forsvinner på grunn av at havet stiger. Og snart kan det bli så mye tørke at det ikke er nok mat til å brødfø en befolkning. Hei du! Er du lei av klimaendringer? Men vet du hvordan du kan gjøre noe med det? Visste du at kjøtt og meieriprodukter produserer mer drivhusgass enn eksosen fra alle biler, tog, fly og båter til sammen? Visste du også at kyr og andre gårdsdyr produserer en stor mengde metangass i fordøyelsesprosessen? Metangass fra gårdsdyr er 86 ganger mer ødeleggende enn karbondioksid fra biler. Og jordbruket er den viktigste kilden til utslipp av både metan og lystgass. Det meste av metanutslippene kommer fra dyrenes fordøyelse, spesielt rødtiggerne. Og resten kommer faktisk fra lagring av husdyrgjødsel. Er det virkelig sant? Så forferdelig! Vent da, jeg tror jeg må ha noen flere fakta. Det er en del usikkerhet blant forskere angående den nøyaktige mengden av CO2-utslippet som kjøttproduksjon står for her i Norge. Ifølge en rapport gjort av FNs mat- og landbruksorganisasjon står husholdningsdyr for nesten 16% av de globale menneskeskapte klimagassutslippene. Dette er ikke inkludert utslippene fra landbruksmaskinene som regnes innenfor transportsektoren, akkurat som transportering av kjøttet til slakter, til innpakning og til butikkene. Altså, når forskere beregner utslippet, inkluderer de ikke alle faktorene som bidrar til utslipp. Vi er uvitende om hvor stor skade vi egentlig påfører klimaet, noe som gjør at det er vanskelig å senke kjøttproduksjonen. CO2-utslippet er derfor sannsynligvis langt høyere enn 16%. Det er flere faktorer innenfor kjøttproduksjon som bidrar til CO2-utslipp. En av dem er plast og emballasje, som brukes til å pakke inn kjøttet. Plasten blir sluppet ut i naturen og påfører stor skade på dyreliv både i vann og på land, samtidig som produksjonen av plastikken slipper ut klimagasser. Drivstoff kreves ved frakting av kjøttet før det havner i butikken, og også til landbruksmaskinene. Metangass eller CH4. Verdens samlede utslipp av klimagassen metan fra husdyr sin fordøyelsesprosess er på 86 millioner tonn i året, ifølge forfatterne bak FN-rapporten. Kraftfôr. Norske kyr blir fôret blant annet med kraftfôr som inneholder soya fra Brasil, noe som har vist seg å bidra sterkt til avhoggingen av regnskogen. Kunstgjødsel sprer også klimagasser, noe som forurenser både jorda og lufta. En annen negativ konsekvens av kjøttproduksjon er at det legger beslag på landbruksarealet som kunne blitt brukt direkte til å produsere menneskemat. Ifølge regjeringen.no går 90% av den dyrkbare jorden i Norge til produksjon av dyrefôr. Men hva skal jeg gjøre med det? Hvordan kan jeg redusere kjøttforbruket mitt? Hvordan kan jeg være med og redde jorda vår? Oi, dette var mye kjøtt. Det skal ikke jeg ha. Nei, spis kylling da. Det er her, ikke sant? Bedre for miljøet. Et annet tips er at du skal lage taco. Bytt ut kjøttdeigen med kidneybønner. Mye bedre for miljøet. Du kan også spise fisk. Sunt, godt og bra for miljøet. Alt i alt så er det best å spise mindre kjøtt da. Så spis heller mer grønnsaker og mer frukt. Jorda er i ferd med å gå under. Dette ser kanskje ikke så håpefullt ut. Men vi har trua. Spis mindre kjøtt og redd vår klode.
Dette klarer vi å gjøre sammen!